Hei. Nå skal jeg på Økteren på Luksefjell. Aldri vært her før. Never been here before. Det skal regne litt i dag. Det er bare stang og hjulet har som bremsestang. Se der. Jeg gidder ikke å stoppe for å ta den opp hele tiden. Jeg skal bøtte den ned. Så bare det etterpå. Så. Ja. Det lønner seg å gå bak han i hvert fall når det er bratt ned på bakken. Ja, det er vel Bestul Jakthus som sikkert eier her eller noe, så. Ja. Mitt mål er å komme bort dit, det er en øy. Jeg kjørte 2 timer hit, så en natt. Jeg skulle egentlig datt i går, men. Men det ble en natt. Jeg har ikke vært her før, og det er litt sånn recon. Ja. Der nede ser du en båt. Det på vannet kommer helt opp her. Ikke? Det ser man jo. Så det mangler vel en 4-5 meter. Spennende, alltid spennende å komme til nye steder. Og så blir det jo spennende med været. Skal jo kanskje lyne og tordne litt, så jeg skal prøve liksom å komme litt fort over. Ikke kajakåre, nei, det går an. Kjøp på loppmarken. Ikke penger. Sånn. Jeg har alltid med en ekstra åre. Det er ganske fint her hvis det er mer normalt vannnivå. Da. Men det positive er at det er mye svabær her. Thank you.
Jeg får se om jeg finner noe lyst til å padle den veien, men det skal blåse opp enda mer og regne enda mer snart, så jeg driter i det. Jeg har lyst til å finne en camp og sette opp tarpen i det minste, så se hva jeg gjør. Økteren. Jeg rakte akkurat før det begynte å styrte igjen og sette opp tarp. Det er en fin sted å slå camp. Det har vært veldig tørt disse månedene, så jakten har regnet litt siste uten. Også. I lost my tripod. Jeg mistet tripoden min. Jeg har ikke mistet tripoden, men jeg glemte den da jeg satt ut kallen.
Jeg valgte her selv. Jeg sitter på et forholdsvis høyt punkt, men det jo ganske mye trær rundt meg, så jeg vet ikke, altså. Den flasha da. Lina. Plass der. Jeg må snart ta en pils for nervenes skyld, egentlig. Men jeg tenkte jeg skulle vente regnet gir seg. Det der. Det det som blir resten av ettermiddagen og kvelden, egentlig. Jeg trenger å sette opp teltet. Nei, jeg ikke så eplekjekk nå, altså. Jeg vet ikke hva det for noe. Det en kula-flaske. Det en tøyning. Og så noe krepsetegn eller hva det ikke. Ser det ut som at det blir bedre. Jeg kommer til å bruke kvistbrenner i dag. Bushbody. Bushbox. Jeg er så vått. Jeg er såpass lat nå at jeg gidder ikke å finne masse ved. Det er jo generelt bålforbud, men det er ikke noe farlig å fyre opp bål nå, men... Ikke, etter en sånn... Etter besøk av Thor med hammeren noen runder, så synes jeg det er greit å gjøre det så enkelt som mulig i dag. Jeg er tydeligvis bedre enn linsa mi, så... Jeg tror det er hakket penere her når det er mer fullt. Middelstore til store innsjøer i hvert fall på Østlandet er ganske mye tukla med, stort sett oppdemma. Men oppover der så ligger det noen naturlige små innsjøer som går an å... Det er noen hundre meter med å dra kanoen opp på en hyttevei. Kommer man opp til Sakseren og sånt, der har aldri jeg vært.
Men først med oss vil jeg egentlig bare komme til Økteren, og så oppleve Økteren. Jeg er glad Tordenværet ga seg egentlig her. Det er det vi ser bak meg, det er det som kommer. Jeg tror det skal bli en fin kveld, ja. Neida, så jeg sitter ikke og spikker, jeg sitter og gjør klart til quizbrenneren, bursboksen etterpå. Mons Larsen, det er meg. Ja. Skal jeg sette opp teltet? Skal jeg nyte en kallen, så blir det litt spise... Ja, men det var pølser, så jeg tror det blir enkelt i dag. Jeg pleier å gjøre det så enkelt som mulig, i hvert fall hvis jeg på et ukjent sted. Sov så godt i natt. Det er jo på grunn av, jeg vet ikke om du ser det her i... Ja, litt luksus, det er det. Det er litt glamping med en sånn... Helinox campingkott. Feltseng. Og så ligger madrassen oppå. Det er ganske lite luft i, så jeg blir omtrent som å ligge hjemme i senga. Så jeg sov som en stein, da. Jeg har jo kommet litt inn i 40 år, så jeg begynner å merke at det er komfort. Det jeg synes er litt kjipt nå, er at det bare er her en natt. At det bare ble en natt her, egentlig. Det er jo en vanlig helg. Jeg har lyst til å komme tilbake. Første høsten eller noe, jeg vet ikke. Jeg greier ikke helt å... Jeg rekker jo to ting samtidig. Jeg prøver å rulle den her sammen og snakke.
Her er det nok en del vann å gå helt sikkert akkurat forbi her. Så det her er jo egentlig en øy. Jeg synes det er noe eiendommelig over nedtappet av vann. Man får liksom sett hva som lurer seg under overflaten. Så. Men det som er veldig positivt er at det er ikke funnet noe søppel. Så det tyder på at det er godt behandlet innsjø. Ja, Økteren. Jeg kommer tilbake forhåpentligvis til høsten. Så får vi se om det er noe stor forskjell da. Jeg tipper det i hvert fall. Takk for at du så på.